Og da kan vi gå videre til neste sak. Og vi har to saker. Det er sak nummer 4, revidert overordnet samarbeidsavtale mellom Asker kommune og Vestre Viken helseforetak. Vi har to saker relatert til samhandlingsreformen som skal behandles i kommunestyret i kveld. Det er denne, og så er det den neste som handler om, da, om det er en orienteringssak om status for økonomi, styring, rapportering og kontroll. Vi fant ut i formannskapet at det var hensiktsmessig å debattere disse under ett. Så tar vi selvfølgelig voteringen separat, men at de kommer til å gripe såpass inn i hverandre at det kan være hensiktsmessig. Og da vil jeg også mulighet for at de første innleggene fra de som ønsker ordet kan gå litt utover tidsrammen på 3 minutter, at vi har maks 5 minutters innlegg siden vi slår de sammen. Ja, ellers så har jeg lyst til også innledningsvis å vise til KS pressemelding siste uke, som presiserte at økonomien i denne reformen, det er et nullsumspill. Slik at det kanskje er skapt et inntrykk av at kommunene sitter nå med mange milliarder som de skal bygge nye institusjoner for, men dit er vi altså ikke kommet. Det er noe å håpe at vi kommer dit. Men dette er et nullsumspill som det fremgår også av saken, kanskje spesielt sak nummer 2. Til den første saken nå, så er jo det en revidert overordnet samarbeidsavtale, det vil si at debatten på selve avtaleinngåelsen, den hadde vi i 2010. Dagens sak er en revisjon basert på nytt lovverk og avtaleverk, og sånn sett kanskje mer en formalitet. Da kan de som ønsker ordet til saken vise det, eller sakene, tar vi de sammen. Var det Selmer, og deretter Riis Rasmussen. Ordfører, kommunens resultatmål for 2012 kan synes optimistisk, men det er viktig å sette seg mål, gjerne ambisiøse mål. Å redusere antall sykehusinnleggelser med 1%, å redusere antall utskrivningsklare pasientdøgn med 65%, krever gode verktøy. Det krever forsterkede tilbud som er vedtatt, men de skal opp og stå. Det krever økt sirkulasjon på korttidsplasser. Det forutsetter styring og kontroll av pasientflyt og pasientforløp, som igjen krever tett dialog mellom vedtakskontoret, økonomiavdelingen og virksomhetene. Det gledelige er at koordinator er tilsatt, vedtakskontoret er styrket, etablering av plasser arbeides det kontinuerlig med, og nå med inngåtte avtaler som konkretiserer forvaltningsnivåenes oppgaver, så ser det ut til at vi er i god gjenge. Vedtakskontorets praksis som besøksvenn med faste møtedager på sykehuset virker fornuftig i forhold til å sikre pasientene et riktig behandlingstilbud, slik at de ikke blir svingdørspasienter. Økonomien i både helseforetak og kommunen er en utfordring, men vi har tro på egen innsats og har derfor satt oss høye mål med blant annet om å arbeide tett og godt, slik at ikke pasientene føler seg som kasteballer mellom forvaltningsnivåene. Informasjon, meldingstjeneste og rapportering blir enda viktigere og skjer kanskje mest effektivt, som det også nevnes i saken, elektronisk. Jeg skulle derfor gjerne ha sett Asker kommune at vi var tilknyttet helsenett allerede nå, men merker meg at rådmannen nevner at Asker vil være tilknyttet i løpet av 2012. Jeg har nevnt det før og tillater meg å si det igjen, men for å lykkes og for å ha kontroll på samhandlingsreformen, så tror jeg at vi må samarbeide tettere og mer formelt med fastleger og fysioterapeuter. Så vidt meg bekjent, og hvis det er riktig, så synes jeg det er underlig at ikke KS og Legeforeningen har hatt et nært samarbeid i forbindelse med denne store reformen. Det nevnes i saksfremlegget at fastlegen er å bli viktig. Når det samtidig omtales at samhandlingsreformen forutsetter styrket legetjeneste i kommunen, ja, da bør det være to sider av samme sak. Har fastlegene den kompetansen kommunen etterspør når pasienter skrives ut fra sykehus? Har fastleger og fysioterapeuter kompetanse til å habilitere kronikere? Hvis svaret er ja, hvorfor ikke frikjøpe noe tid fra fastlegene
og øke driftsavtalene med fysioterapeutene. At det er et økonomisk spørsmål, forstår jeg, men ta i hvert fall tanken med i den videre oppbyggingen og vurderingen. Regnestykker blir det uansett, men gevinsten ligger i at hovedaktørene drar lasset i samme retning. For å oppnå 1% reduksjon i sykehusinnleggelser blir henvisningspraksis viktig. Og for ikke å komme i fare for å underbehandle, må fastlegene derfor ha god kunnskap om og tro på kommunens alternative tilbud. Enkeltpasienter som ringer 113 selv, er det vel ikke så lett å påvirke. I tillegg er det en del henvisninger fra omsorgsboliger, sykehjem og institusjoner. Kan disse unngås hvis det er et styrket apparat tilgjengelig ved akutte situasjoner? Kan innleggelser unngås når livets slutt nærmer seg, hvis pårørende har kunnskap, støtte og valgmuligheter? Kan fastlegenes kompetanse involveres også i dette arbeidet? Stikkordet blir samarbeid, samarbeid, samarbeid. Og jeg ser frem til at Komiteen for helse og omsorg også i fortsettelsen holdes løpende orientert. Jeg anbefaler forslag til vedtak. Takk. Takk skal du ha. Da var det Riis Rasmussen. Ordfører. Hadde jeg visst at jeg hadde 5 minutter. Da. Jeg er veldig enig med hva som ble sagt her nå, representanten Selme, med hensyn til viktigheten av fastlegene og fysioterapeutene og ikke minst psykologene. Jeg har tenkt, og det er også gode tanker, dette med å frikjøpe tid og sånn, så det synes jeg vi skal absolutt se på når vi kan komme tilbake til det. Jeg tenker også kanskje at dette er noe som må innarbeides i de avtalene som nå skal, som ligger til grunn for den store samarbeidsavtalen. For tanken bak samhandlingsreformen er jo nettopp det å gi pasienten eller brukerne et helhetlig behandlingstilbud. Og sånn sett så skal jo et bedre samarbeid mellom kommune og sykehus tenkes å gi dette. Og for å sikre det så må kommunene og sykehusene inngå samarbeidsavtaler, og det er en slik avtale vi har på bord i dag. Og i tillegg til denne skal det altså, som jeg sa, utvikles og utarbeides såkalte tjenesteavtaler på andre viktige områder som er spesifikke. Og det er blant annet akuttbehandling og innleggelse og utskriving. Og ordfører, det er vår oppfatning at de fleste av disse underliggende avtalene bør også komme til politisk behandling. Selv om jeg vet at det er noen av dem som ikke nødvendigvis behøver det. Men jeg tenker at blant annet utskriving av pasienter til behandling i kommunal regi, det vil utløse kommunale økonomiske forpliktelser som det er viktig å ha politisk styring med. Og det er viktig her, som på mange andre områder, at vi folkevalgte er oss vårt ansvar bevisst. Det er likevel etter vår mening kanskje slik at det er fagpersoner som bør vurdere om og når pasienten skal skrives ut. Dette bør styres av fag og ikke økonomi. For å sikre at pasientene, Askers innbyggere altså, får et slikt helhetlig tilbud. Samtidig så er det jo viktig med forutsigbarhet for det kommunale helseapparatet, at man eksempelvis ikke får en pasient utskrevet søndag klokken 7 om morgenen. Og derfor så er jeg glad for at man nå har, etter avtale mellom departementet og KS, så vidt jeg vet, anbefalt at man skal skrive inn et eksakt tidspunkt for når pasienter kan skrives ut i disse avtalene. Og så, bortsett fra avtalen, så tenker jeg også noe av det viktige som står i dette saksfremlegget er dette kravet om en koordinerende enhet mellom nivåene i tillegg til disse forpliktende samarbeidsavtalene. For det er disse avtalene som sammen med vårt tilbud her i Asker som sikrer at Askers innbyggere nettopp får et helhetlig behandlingstilbud. Og det er sånn disse sakene henger sammen. For hvordan skal man sikre økonomi, styring, rapportering og kontroll med gjennomføring av samhandlingsreformen? Første del av reformen trådte i kraft nå 1. januar 2012. Jeg antar at ingen av oss egentlig har merket det noe særlig ennå. Men nå er det sånn at Folkehelseinstituttet de har utarbeidet noen, etter ønske fra departementet, så har de utarbeidet folkehelseprofiler for alle norske kommuner. Og det er veldig interessant lesning, både for innbyggere, administrasjon og politikere. Og generelt så ligger barometer på grønt for Askers vedkommende. Og det er bra at folkehelsegrunnlaget er bra i vår kommune, fordi det vil være utslagsgivende for hvordan samhandlingsreformen vil arte seg.
Og etter vårt syn så er det viktig å holde seg på grønt, også i årene fremover, slik at fokuset vårt må ligge på forebyggende arbeid for å forhindre sykehusinnleggelser. Og slik sett så tenker vi at til tross for befolkningsøkning, så kunne man kanskje ha et høyere ambisjonsnivå enn 1% reduksjon i innleggelser. For det er jo tross alt færre pasienter inn, betyr jo færre pasienter ut. Og det koster rundt 4000 kroner i døgnet å ha en utskrivningsklar pasient på et sykehus. Og jo fortere vi kan ta imot denne pasienten, jo bedre er det. Det kan snus til et positivt regnestykke for Asker. Når vi kan ta dem imot allerede den dagen de skrives ut. For en plass på sykehjem er tross alt billigere enn en plass på sykehus. Og slik sett er vi glad for at vi foreslo at Søndre Borgen sykehjem skulle vurderes også med hensyn til annen etasje, for det vil gi flere plasser, flere rom. Samhandlingsreformen bidrar til at vi får det nødvendige fokus, både politisk og administrativt, på Askerhelsen. En bedre folkehelse bidrar til å bedre det kommunale budsjettet og til et generelt velvære i befolkningen. En vinn-vinn-situasjon. Takk. Takk skal du ha. Da er jeg Johansen, og deretter Bergsaker, og Bergsaker er den siste inntegnede jeg har sett. Og Vevatnet. Da var det Johansen først. Ja, takk, ordfører. Mye som kan sies om samhandlingsreformen, og mye har vært sagt. Vår helsepolitiske talsmann, Per Arne Olsen, sa at sammenlignet med samhandlingsreformen, så fremstår NAV som det rene glansbildet. Det skal bli spennende å se. Jeg skal ta utgangspunkt i det som står her, og som flere har vært inne på, nemlig fastlegenes rolle for at dette skal fungere. Da skal jeg bare scrolle opp, så får vi se. Ja. For som man vil være kjent med, så er det jo nå ute til høring en revidert forskrift til fastlegeordningen i kommunene, der man legger opp til en detaljert styring av fastlegenes tilgjengelighet for både pasienter og kommunale tjenester med oppsøkende virksomhet og økte rapporteringskrav. Det er tallrike og motstridende pålegg om tilgjengelighet, oppsøkende virksomhet og rapportering som gjør at oppgavene i sum fremstår som helt uoverkommelige. Så de som baserer seg på at fastlegeordninger skal være en sentral premiss her i det videre arbeidet, de tror jeg tar feil. Vi vet også at kommunene skal kunne bruke økonomiske sanksjoner overfor leger som ikke oppfyller kravene. Samtidig som vi vet at grensesnittet mellom kommunal kontroll og styring og helsetilsynets faglige tilsynsrolle er veldig uklart beskrevet i forslaget til forskrift. Vi ser at fastlegenes mulighet for faglig begrunnet prioritering vil bli svekket, og det oppstår risiko for at de sykeste blant oss rykker bakover i helsekøen, mens fastlegene vil måtte henvise mange flere pasienter til spesialisthelsetjenesten, som er stikk i strid med intensjonen for samhandlingsreformen. Den legger opp til større ansvar på fastlegenivå, men ingen flere leger. I det fremlagte forslaget så er koblingen mellom krav til tilgjengelighet og økonomiske sanksjoner veldig problematiske fra et sykehus- og samhandlingsperspektiv. Kravet for eksempel om at alle henvendelser til fastlegen skal besvares innen 2 minutter på telefon, og at ingen skal vente lenger enn 48 timer, eller kanskje 5 virkedager, den er dramatisk, fordi det vil måtte føre til en dreining av fastlegenes praksis mot flere, og dermed også kortere konsultasjoner. Det er farlig også for pasientene og for legen, for at en slik dreining av praksis ikke skal føre til at man overser sykdom eller gir feilaktig behandling, så vil den enkelte fastlege måtte kompensere for dette med å henvise flere pasienter til spesialisthelsetjenesten. Forsvarlighetskravene fremgår av lov om helsepersonell, slik det er beskrevet i paragraf 4. Jeg går ikke inn på den, den kan man lese hvis man vil. Det var snakk om legenes kompetanse, vel. Jeg vil snu litt på det. I den grad kommunene vil benytte de økonomiske sanksjonene som foreslås, så vil kommunene neppe ha medisinsk faglig kompetanse til å ta stilling til om leger tilbyr nok forebygging, sykebesøk eller oppsøkende virksomhet hos de som ikke selv tar kontakt med helsetjenesten. Og derfor vil kommunene trolig måtte måle de teknisk tilgjengelighetskravene i forskriften. Det er det som er målbart, dersom det mot formodning skulle bli vedtatt, og det tror jeg ikke at den gjør. Maksimalt 2 minutters ventetid for svar på telefon
og maksimalt 2-5 dagers ventetid på alt som ikke krever hjelp samme dag, lar seg ganske lett måle, og vil derfor trolig bli mest førende for fastlegenes tilpassning til det fremlagte forslaget. Vi ser også at attester, kreft og krangel med arbeidsgiver skal heretter ha samme prioritet, slik forslaget må forstås, og de sykeste blant oss blir taperne. Litt forenklet så kan vi si at fastlegene må være svært tilgjengelige på sitt kontor for at ikke kommunen skal ta pengene deres, og de må være veldig raske med å henvise pasienter videre for at ikke helsetilsynet skal ta autorisasjonen. Det er en helt umulig situasjon å være i, og konsekvensene av endringer i fastlegenes henvisningspraksis for helseforetakene, ja, de er dramatiske. Den kan hvem som helst lese seg til. Jeg skal ikke gå inn på det her, men tall fra SSB er tilgjengelige i forhold til hvilke konsekvenser dette vil ha. Men vi debatterer ikke fastlegeforskriften. Det er en sentral premiss for samarbeidsreformen. Ja, men den kommer vel til høring på et senere tidspunkt? Bare nei, den er ikke til høring nå. Ok, men vi får den i hvert fall til behandling. Ja, det blir spennende, for hvis forslaget går gjennom, så må vi regne med en betydelig svekket rekruttering til fastlegestillinger, en skjev rekruttering, flukt fra allmennlegestillinger og økt tidligpensjonering blant fastleger. Og jeg lurer veldig på, og det vil vi jo da forhåpentligvis, som ordfører sier, få anledning til å komme tilbake til i forhold til hvordan vi som kommune skal forholde oss til dette, da fastlegene, som flere har påpekt, selvfølgelig er helt sentrale for å få dette på plass. Takk så langt. Takk skal du ha. Da var det Bergsaker. Og deretter Vevatnet. Ja, ordfører. Jeg tenkte jeg skulle gå mot litt mer overordnede problemstillinger knyttet til selve samhandlingsreformen, som jo er vedtatt. Og kommunene har nå i det minste delvis fått ballen. Og vi har fått tildelt vår porsjon av oppgaver, inntekter og økonomisk ansvar. Og reformens intensjon er åpenbart god. Den har klare incitamenter som skal bidra til at man får kan si, fornuftig ressursbruk, og slik at man ikke får interessekonflikter mellom ulike nivåer. Det er velkjent når det gjelder samhandlingsreformen. Det som imidlertid ligger her, det er at ganske store organisasjoner og systemer skal samhandle. Det ligger jo i reformens navn, det store systemer skal samhandle, og det er en utfordring å få denne samhandlingen til å fungere godt. Jeg synes rådmannen har beskrevet en tilnærming til dette som er god. Han har beskrevet, tror jeg, fokusert på de på en måte, tiltak som må gjøres, men vi ser at det beskrives en ganske omfattende organisasjon på kommunens nivå for å løse disse oppgavene. Og det anskueliggjør på en måte kompleksiteten i denne saken. Målene som kommunen her setter opp, og jeg synes det er riktig og fornuftig at man setter opp tydelige mål, sånn som det er gjort. Mål på reduksjon av utskrivingsdøgn, det synes jeg det kan på en måte kommunen klart påvirke, og er fornuftig å ha litt ambisiøse mål på det. Jeg er ikke enig med Arbeiderpartiet når det er snakk om å ha ambisiøse mål på å redusere nærmest innleggingen. Da er jeg redd for at målene kan bli førende for praksisen, og det ønsker jeg ikke. Jeg ønsker at fortsatt så skal det tilbys sykehusinnleggelse når det er behov for det, uansett hvilke mål kommunen har om antall innleggelser. Så litt tilbake til selve usikkerheten knyttet til kompleksiteten. Jeg er litt redd for at den kan bidra til å blåse opp en allerede stort helsebyråkrati til enda større dimensjoner. Og synes det kunne være interessant at vi hadde litt fokus på akkurat det aspektet også, og har forslag om et oversendelsesforslag som lyder «Rådmannen bes følge opp utviklingen i administrativ ressursbruk for gjennomføring av kommunens oppgaver knyttet til samhandlingsreformen». Så vi rett og slett kan se hvordan det går, slik at ikke det tar helt av, selv om samhandlingsreformen selvfølgelig er vedtatt. Takk. Takk skal du ha. Da var det Vevatnet, og så er det Kristensen som er siste inntegnet. Ordfører, nå er det ikke slik at Venstre er uenige, men det likevel så var det litt fristende å kommentere det som var sagt fra
Fremskrittspartiets side, det er jo at det er en utfordring som kommunen har, og det er det vi snakker om alle sammen, men samtidig knyttet opp mot fastlegen. For det er klart at fastlegen har en veldig sentral rolle i forhold til kommunen, på det forebyggende, men også på en del vurderinger. Hvordan skal man, hvor skal man sende pasienten? Altså man vil komme bort til den problemstillingen. Vi hadde en diskusjon i vår gruppe, og det var også fra en som selv er praktiserende lege, som sa også at dette er en problemstilling, fordi at legen har jo sitt hjerte til pasienten og en faglig integritet. Og det er utrolig viktig at vi som kommune også må vite at det er legens primærrolle. Samtidig så kommer også legen da som en fastlege i en dobbeltrolle i forhold til at man også sitter med sånn helhetlig kommunalt ansvar i forhold til både å balansere den ene og den andre måten å løse hele oppgaven på. Det som jeg egentlig nå etterlyser litt, det er på en måte en litt sånn tydelighet fra rådmann, hvordan vi som kommune helt konkret forbereder det samspillet med fastlegene våre. For klart at fastlegenes samfunnsansvar er en stor og vi, og også til diskusjon, for den er ikke enkel, men hvordan er rådmann i dialog for å være i en forberedt situasjon der. Så det var det innspillet fra vår side, og derfor synes jeg for så vidt også at Fremskrittspartiet hadde veldig mange sånne problemstilling som vi i en måte nå allerede kan begynne å lufte, selv om fastlegeordningen er på høring. Så er det noe med at vi må se for oss at dette er et scenario som vi også som kommune må ta ganske ned og gjøre noe med. Takk. Takk skal du ha. Da var det Kristensen til slutt. Nei, Johansen får en replikk. Kristensen, vær så god. Ja, ordfører. Det var jo godt at representanten Johansen oppdaget hvilken sak vi diskuterte. Jeg må jo si at når jeg hører på hvor mange problemer det er her. For det første, fastlegeforskriften, den er ute til høring. Jeg gjentar, til høring. Og den kommer til en politisk behandling her også. Da kan Johansen komme med sitt innlegg i den sammenhengen. Men så må jeg jo bare si at det høres jo ut som at det, her er det mer eller mindre en katastrofe. Men jeg vil jo minne om hvem som stod bak innføringen av den fastlegesaken i sin tid. Og jeg vil også være ganske trygg på at når det er ute til høring så kommer det kloke innspill. Og en kort kommentar før jeg kommer til saken ordfører, det er at når Johansen i andre sammenhenger er kunde, så går det ut for at han har meninger om når han skal få service og i hvilken grad man skal bli betjent. Når jeg hørte på Johansen nå så lurer jeg på om at hvis bare legen har bestemt seg så er det akkurat opp til legen hvordan det skal være. Jeg får et inntrykk av at noen ganger er Johansen da i en annen verden når det gjelder leger, enn når han er kunde i andre sammenhenger. Når det ligger, la det ligge, gå ut fra at jeg og Johansen får diskutere dette på et senere tidspunkt. Så over til saken. Det er en interessant betraktning som ordføreren åpner med her. KS har helt rett. Intensjonen er et nullsumspill. Og jeg synes jo det er gledelig, for å ta et politisk poeng her, da, at posisjonen i kommunen vår, som da er i opposisjon i Stortinget, kanskje ser at her er det en reform hvor man har intensjonen om en fullfinansiering. Og at det faktisk det er et utgangspunkt. For jeg tror KS har helt rett. Men for å komme ned til det vi diskuterer i dag. Venstre sier det at Arbeiderpartiet, eller det ble antydet sånn som at Arbeiderpartiet liksom ville at folk skulle ligge på gata, ikke inn på sykehus. Altså det kan det slå fast. Vi vil gjerne at når folk må på sykehus, så skal de på sykehus. Men hele intensjonen med samhandlingsreformen er jo mye mer enn at vi får orden på Søndre Borgen og kan ta imot våre utskrivningsklare pasienter. Det er bare første stepp. Og jeg kan berolige alle her med at vi skal bruke tid på å innføre samhandlingsformen. For vi hørte jo før jul nå at det ville bli en katastrofe 1. januar. Det har ikke blitt en katastrofe, men vi skal være ydmyk i forhold til den oppgaven. Og det ble sagt samarbeid her, jeg er veldig enig i det. Vi kunne tatt en sånn Buskerud-variant på den. Men jeg mener ansvarliggjøring. Det er jo en ansvarliggjøring av oss at vi også har et ansvar for å på en måte legge til rette for egne innbyggere. Det er viktig. Og da har vi i Arbeiderpartiet ambisjoner på i hvilken grad vi unngår at vi får unødvendige sykehusinnleggelser. For det er en kjensgjerning i dag. Hvis du ser på Norge i forhold til andre land, så har vi en... Det er ikke det at vi ikke bruker penger, altså. Vi bruker jagge med mest penger av de fleste når det gjelder på helse. Og det er bra. Men bruker vi de riktig? Kan det være sånn at vi kan løse ting på lavest mulig nivå, at pasienter opplever at de får rask behandling, god behandling, kvalitativ god behandling, ja, så må vi lete etter de løsningene. Så intensjonsnivået på dette med forebygging er vel det vi i Arbeiderpartiet er utålmodige på. Og så er vi veldig glad for at vi har hatt mange saker nå som går på hvordan vi skal ta det helt konkrete praktiske ved at vi fikk et ansvar 1. januar,
Og der foreslo vi også i formannskapet at det ene er kommittéen for helse og omsorg, men at vi også i formannskapet nå har fokus på dette, sånn at det ikke skal stå på oss politikere til å gjøre gode beslutninger, sånn at vi får dette til. Men samhandlingsreformen er vi på ingen måte ferdig med. Forebyggingsbiten av dette her er kanskje det mest krevende, men den må vi jo begynne å diskutere. Takk. Takk skal du ha. Da var det Johansen, ett minutt, og så Onarheim. Ja, takk, ordfører. Som kunde så er jeg opptatt av å ha en fastlegeordning som fungerer. Det vil den ikke gjøre dersom den nye forskriften blir vedtatt. Og jeg lurte litt på altså, hvor Kristensen og de andre rødgrønne tok dette fra. Og jeg har kikket litt rundt. Og det jeg fant er at der, det som er forbildet for dette, der er jo ikke kundeperspektivet så veldig påtrengende, nemlig på Kuba. For der har man nemlig såkalt legene har et stort populasjonsansvar, og der er innholdet i dette populasjonsansvaret, det er detaljregulert fra sentrale myndigheter. Hver person på listen skal komme til et visst antall konsultasjoner per år, og få et visst antall hjembesøk per år, selv om vedkommende er helt frisk. Blant annet for å få del i en nærmere definert helseopplysning fra legens side, påvisning av gitte risikofaktorer som røyking eller det å ha katt i huset, det utløser straks forskrift om økt legeinnsats. Ikke rart at legene på Kuba kun kan ha 500 pasienter på listen sin. Jeg tror ikke det blir så mye kundeperspektiv på det, for å si det sånn, det er et samfunnssyn som ligger til grunn for den forskriften som nå er ute på høring, som jeg tar avstand fra. Takk. Takk skal du ha. Da var det Onarheim til slutt. Ordfører, jeg skal ikke gå inn i den siste delen av debatten her, men peke på at dette er en stor reform. Den er viktig, og vi er i starten på det. Og jeg tror at der vi, og det er riktig sagt fra blant annet Bergsaker, der vi kan gjøre noe med en gang, er å være rustet til å ta imot utskrivningsbare pasienter på en god måte. Der har vi stor del av muligheten selv. Når det gjelder dette og hvor mange vi kan sende til sykehus, så er nok det en sak som tar litt lengre tid. La meg bare ta et eksempel. Jeg er også i et sykehusstyre, og et av problemene der er at de legene som står fremst og møter pasienten først, de er engstelige for å gjøre feil, og derved sender de for mange i seng. Det vil være overraskende om ikke vi i starten også får det samme med fastlegene, at de er engstelige for å ta sjanser på å ikke sende dem på sykehus, før de får denne erfaringen noe mer, og vi får også bedre tid for fastlegene til å gjøre disse tingene. Så jeg tror at nå må vi ta oss litt tid. Vi skal gjøre alt vi nå kan gjøre for å få dette til, og det er ikke fra min side i hvert fall, vil jeg si til enkelte representanter, at man ikke skal gjøre hva vi kan. Vi skal jobbe hardt for dette. Men da må det være en veldig nær kontakt hele tiden mellom kommunen, de berørte sykehusene og fastlegene, slik at vi hele tiden lærer hvordan skal vi få dette til å funke bedre. Derfor er jeg veldig fornøyd med det som står, at Komiteen for helse og omsorg skal være løpende orientert. Men jeg er også helt enig med representanten Kristensen. Det er veldig viktig at også formannskapet hele tiden er på ballen. For her vil det oppstå problemer, her vil det være utfordringer, og de må vi løse så raskt og fort vi kan. Jeg tror dette er en helt riktig reform. Ikke noe veien med det, men det skal tas litt tid nå for å kjøre oss inn, så at vi får med oss de erfaringene som vi etter hvert får, sørge for at vi ser hvordan kan vi gjøre dette bedre, slik at samarbeidet fastlege, sykehus, kommune, våre sykehjem, blir så tett at vi hele tiden får nye erfaringer og hever kompetanse på dette området. Da tror jeg i løpet av dette året kan vi komme ganske langt for å få dette til å bli en veldig god reform. Takk skal du ha. Da virker det som debatten er avsluttet. Så får vi flere runder. Vi får blant annet denne fastlegeforskriften til behandling i mars i kommunestyret. Det er klart, her er det allerede flagget en del også i media, som man kan ha meninger om. Da går vi til vedtaket, og da tar vi vedtaket til sak 4 først. Og det er at revidert overordnet samarbeidsavtale mellom Asker kommune og Vestre Viken helseforetak inngås og gjøres gjeldende fra 1. januar 2012. Ingen som går imot dette?
Det da enstemmig vedtatt. Så går vi til sak 5. Her formannskapets innstilling referert med et nytt punkt 3, hvor man har lagt inn også da at formannskapet skal holdes månedlig orientert om utviklingen på området. Det noen som da går imot disse tre punktene fra formannskapet? Det det ikke. Det enstemmig. Da sakene ferdig behandlet, og da tillater jeg meg bare, ja, en oversendelse har vi også. Rådmannen bes følge opp utviklingen i administrativ ressursbruk for gjennomføring av kommunens oppgaver knyttet til samhandlingsreformen. Det regner jeg med at ingen har noe imot at vi oversender rådmannen. Så kommer vi tilbake til det. Det klart det var snakk om bruk av ressurser her, og som representanten Kristensen var inne på, vi bruker nok penger på helse egentlig. Spørsmålet om bruker vi det riktig. Da kan jo dette være en av de tingene vi kan se nærmere på. Greit å oversende den uten at vi realitetsvoterer. Og da vil jeg også bare minne om vi ved starten av en periode, og det gjelder helt generelt, det ingen mer enn noen andre, jeg tror det helt liksom noe vi alle gjør feil, men vi har en regel om at man tiltaler ikke representantene direkte, men gjennom ordføreren. Så jeg bare ber om at dere tar det med dere. Man uttrykker altså representanten før man uttrykker navnet. Så det blir formelt.